Hallo, hallo, det er Lars i Norge i dag. Yay! I dag skal vi spille Bed Wars med broren min her. Han slår. Ja, Nico, vi tar... Hvis du... Nei. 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 Den der... Ja, jeg tror det var riktig. Ja, det var riktig. Hvilket team? Mm. Hvilket team? Vi kan ta team... Team Green, kan vi ta. Team Green, akkurat nå så legger vi et system. Ja, ikke sant? Hva skjer? Jeg gidder ikke å ta parkour. Jeg synes ikke det er noe. Jeg vet ikke hvor man starter parkouren i gang, du må jo opp i høyden, da. Du skal starte den derfra, jeg kan sikkert vise. Se på meg nå, Nico. Der, så går du opp der. Og der er det! Der, sånn. Det er skiltet opp, tror jeg. Der. Jeg er nybe. Nå legger du så mye. Jeg er et nybe parkour. Nå starter den mye greia. Ok, nå starter vi. Sånn, ok, jeg kjenner inn i noe her så godt. Så her, ja. Her har vi bra... Oi. Bronze, for me. Bronze. Jeg vet at det er gull spåner her også, tror jeg. Jeg tror gull spåner et eller annet sted her, ja. Gull. Spåner ikke gull her på øya? Spåner ikke jern her sted? Jo, det er på andre siden der. Men nå skal vi... Nå spåner gjerne. Det er på der, andre siden der. Neste øy. Du må parkurere for å komme over. Ja, jeg vet ikke hvor lang videoen skal være. Jeg tror den bare skal være til... Hei du! Hva heter du? Snake0608. Shoutout Snake0608. Ja, ikke sant. Hallo. Hallo, hallo. Ja, jeg må stikke, Snake. Du burde hette Snake the Catcher. Trenger du ting eller, Nico? Nei, det er bra. Det er alt jeg trenger nå. Det er som dere bygger seg til midten nå. På laget vårt? Ja. Typisk. Oi, det var en fyr. Ok, jeg skal stikke inn i midten nå. Takk. Nei, jeg kan egentlig... Nei, jeg gidder ikke. Er vi ikke i midten nå? Jeg tror vi... Vi er ikke i midten nå. Sånn noob. Jeg gjør det sakte og rolig, jeg. Og da så jeg gunsten og død. Nico, jeg har bygd meg over til midten nå, så... Jeg kommer sånn, ja. Jeg skal bare bygge meg litt mer gear. Ingenting. Let's go to the woods again. Jeg synes det lukter... Ikke ta et sverd. Ikke ta et sverd. Nei! Det er level 1. Det er dårlig. Jeg vet det. Jeg tror det skulle lage en del. Men det er for grunn av hjert. Det er alltid en sånn. Hva skjer med halsen din da? Har du vondt eller? Nei. Har vi tenkt på å forsvare senga? Nei, jeg aner ikke hvem som har gjort det. Oi, han kaster ut noen greier til meg. Chain. Ja, men jeg trenger ikke. Oi, jeg har ikke. Ja, men jeg har laget. Du kan ta den da. Skal jeg gå opp og beskytte senga?
ting er helt uberørt. Nå kan jeg på ting vi kan lage. Lager spindelve, så det går jævla tregt. Det kunne vi gjort. Jeg trenger faktisk så mye blomst. Ja, vi har blokket meg inn dit, ja. Det fyrer der også. Den blir rett unna. Jeg overlevde så vidt, da. Er du i midten? Ja, jeg ble takket for den, sånn. Nå fikk jeg melding. Så har han bue også. Han har bue. Så dreper han fordi han har bue. Det er alt. Har han litt tid til meg, eller? Egentlig ikke. Eller jeg har jo noe, men det er ikke nok. Se her, jeg har blokket så sykt bra. Du kan få et sverd av meg, da. Nei, jeg trenger ikke et sverd. Jeg skal få det igjen, tror jeg. Hva? Hva er det her? Det er jo en person her. Kom deg opp, kom deg opp. Kom igjen, angrip han. Jeg får ikke gjort en skit. Han ødelegger senga, han ødelegger senga, han ødelegger senga. Han har begynt å ødelegge senga, tror jeg. Det er en blue som kommer, det er en blue som kommer! Ja, vi blir takket, vi blir takket, det er en som kommer, det er en som kommer, det er en som kommer. Du må ha tatt senga. Du må ha tatt senga. Det er blue her. Har du drept henne? Nei, for jeg hadde ikke noe sverd. Døde du? Nei. Ja, hvor er han da? Feigeskytt. Hvor er han da? Han har fortsatt oppe det jerntaket. Boom! Jeg tror du skrev litt feil, så skulle du skrive it. Jeg vet, jeg bare skrev it. Nå er det ikke noe it som blokker på senga lenger. Men det går en gjemme seg der fortsatt, da. Hvis vi ligger så dårlig an at vi må da. Ja, men nå har jeg en idé. Nå løper jeg i midten. Wow, der var den blå jo! Hva skjer? Hvorfor ser ikke jeg... Vi har ikke råd til at du skal bare piske oss ned. Ikke gjør det da, jeg skal nettopp inn og... Ok, nå går jeg killer. I'm going to kill him. Du har fått alle de tingene jeg hadde. Ok, vi rager midten akkurat nå. Under legget da. Level 2 ser det også, for å se. Der ja, der tok vi han. Oi! Ja, du lever, du lever, du lever. Overlev. Bra! GG! Vi har midten, vi er i midten nå, Nico. Har dere midten? Ja, vi har midten. Åh, tusen takk. Jenta er nesten i en dev. Du må ta med maten, da.
Nei, ikke si at det en gang. Så plukker den. Nico, hør nå. Du må ta med mat til meg. Jeg tok den. Jeg har mat. Det en faenskap her. Han hoppet ut selv. Ok, jeg vet, det en bak meg. Du, jeg vil bare være venn, hallo? Det en der, altså. Fy faen, han vil nok, han hadde lyst til å nokke meg ut. Hvem det som har lyst til det? Nokke verdensmester ut? Nå. Ok, vi har lyst til å komme nå, men jeg må ha mer gull. Og jeg trenger mat. Du må komme. Ja, men jeg på taket, men jeg vet ikke hva jeg gjør det. Det en blu her, men jeg ser det. Han ikke sånn, mamma. Grønn, nå stikker jeg til grønn, fordi... Ah! Nå er jeg her! Hvorfor synes han jeg er her? Ja, det... Du må gi meg mat! Nå! Nå er du litt sent, fordi nå... Åh! Jeg tar det. Og prøver. Du klarer ikke det, skjønner du. Au! Det var... Så vil han gå med mister. Ja, det går kjempefint. Du er veldig morsom, du. Du skal aldri gå på en som har pulbø når du har så dårlig gear. Jeg vet, men jeg hadde ikke toys. Sånn, vi kan ta nye runder. Lobby 1. Er jeg på lobby 1 da? Nei, det er det ikke. Hvis du er rask, så får du med deg nummer 1. Nei, da. Da får du med deg nummer 9, kanskje. Hvor er det? Er det til Bed Wars her og der? Ja. Nei. Vi venter på nummer 2 eller 1. Vi venter på 2 eller 1. Ok? Ja. Vi kan ta nummer 1, vi kan ta nummer 3. Går vi sammen? Ja, vi gjorde det. Blå team! Blå team! Jeg har tatt det, ja. Har du tatt det? Ok, det bra. Skal du ta parkouren, eller? Ja, det skal jeg. Men bare håper ikke mange joys og legger helt synsikt. Det tror jeg ikke. Så ble jeg quittet, fordi det... vi kan ta nummer 4. Nei. Ser du nummer... Nei, vi er ikke på samme lobby, vet du. Lobby 1. Lobby 1. Vi kan vente på 1 og 2. Vi kan vente på 1 og 2. Ja, eller kanskje vi skal si det er avsluttet nå, eller? Ja. Ok, ja. Det er avsluttet. Ja. Kom igjen, Nico. Kom hit. Nå skal vi ta en avsluttende ting. Kom hit. Vi skal ha den fine bakgrunnen når vi avslutter. Ok. Ok. Ha det, folkens. Husk å abonner, subscribe og like og alt det grann der. Jeg setter veldig stor pris på om dere liker videoen og abonnerer, fordi jeg trenger hjelp til å komme til level, eller ikke level 10, liksom. Jeg trenger 10 abonnenter til å få lastet ned introen og outroen, og den er klare. Så det er opp til dere, folkens. Ha det! Ha det! Folkens, bye bye! Here we go!